Hei! Velkommen til Belose Maskinlag. Stig på! Jeg tenkte jeg skulle vise dere hvordan vi har fått det. Vi har et nytt bygg som vi flyttet inn i 1. oktober i fjor, og er veldig stolte. Så det vi begynner med, vi går inn i første etasje. Her har vi kantina, som vi ser her. Og så har vi kontorer og garderobe. Her går det også an å ha allmøte for ansatte, eller ha møterom. Så går vi inn i kontordelen i første etasjen. Og her sitter en del anleggsledere, GeoPro-avdelingen og Henriksen maskinstasjon. Vi ser at heldigvis mesteparten av anleggslederne ute og jobber, og det er sånn det skal være. Og her har vi Remi, som sitter og tegner i GeoPro. Det tror jeg vi går opp. Og den her er den største arbeidsmannen vi har. Han har lys på om hele vinteren, så om vinteren når bygget ellers er nedlagt, så er det lys på den. Så det skal vises utenfor. Da kommer vi inn i andre etasjen. Og her har vi kontoret, og vi har administrasjonskontoret. Så sitter regnskapsførere bortover her. Og så har vi noen møterom. Og jeg er nesten nødt til å fortelle dere historien om møterommene. Nå ser jeg at dette møterommet er opptatt. Men her har vi PC Reinsnes, som er en av de 6 herremenn som stiftet oss i 1951. Skal vi se om vi kan snike oss inn her. Jeg er nødt til å vise dere dette møterommet. Hei! Jeg er nødt til å vise dere dette møterommet, selv om det er i bruk. Dette er det største møterommet vi har. Og såkalt styrerommet. Så her styres det mye. Ellers her så har vi et lite arkiv og kontorer. Kontorene våre er jo... Først har vi jo logoer overalt med historiske bilder som er plukket ut for anledninger. Og så er jo mange av kontorene bygd opp, sånn som vi ser her. Vi sniker oss inn på Varbro. Så det her er de veldig fornøyd med, eller vi er veldig fornøyd med. Her har vi jo et møterom, og Jøsund var en av de andre som var med å stifte oss. Hei. Jeg er midt i en sånn filmsak, kan jeg ringe deg? Takk, hei. Da går vi videre. Her inne sitter prosjektledere og litt anleggsledere til entreprenøren. Og i tillegg er produksjonen samlet oppe her. Og så har vi ingeniører på rekke og rad her. Innover her. Og de har det også bra, ser vi. Her er Jonsen og Jensen, det er også 2 av stifterne i sin tid. Jeg må vise dere den her som vi gikk forbi i stad. Her er en salva som er skutt i, altså en sprengning, som er skutt attmed Handelsparken i Stokmarknes for 2 år siden. Så det vi ser her er Hatselbrua og den siden. Så denne er filmet med droner for anledninger. Å få på kontoret til Morten, som er sprengningsansvarlig i konsernet. Tøft! Hei, jeg heter Kurt Jarle. Nå skal vi ta en omvisning på verkstedbygget vårt. Da har vi jo inngangspartiet her. Så kommer vi til mottaket. Her sitter jo Ken Ståle. Og vi jo videre her, så har vi jo kantina inn her, så at guttene får noe å spise. Ut til verksted. Da har vi jo 2 løp. Et område for større utstyr, og så har vi et område her som vi har litt mindre biler på. Her så har vi vaskehall. Og så har vi et lite sveiseverksted, der vi tar skuffereparasjoner og
andre sveisoppdrag. Og så har vi et lite lager der vi har forbruksmateriell og en del servicedeler til utstyr som vi har. Her har vi jo komplett hydraulikkverksted og litt annet. Så kommer vi inn på grovgarderoben, der de henger ifra seg. Så har vi en damegarderobe her. Nå var det litt mørkt, kanskje det kommer litt lys. Vi håper jo på å få rekruttert noen damer også for å være på verksted. Og så har vi jo verksted til småutstyr, der vi tar servicer på mindre utstyr som hoppetusser, hengere, skrumaskiner og diverse andre. Og så har vi jo lagret der. Vi har en del forbruksmateriell til forskjellige maskiner og småutstyr.